Norwegian show! Welcome to another video! Hi, hi! Today we are in Tromsø and we are going to a place called Full Steam. Vi skal dra til et sted som heter Full Steam. And they do serve some traditional Norwegian food and it is a nice place, I have heard. So today we will learn some useful vocabulary about the things that we see and I'll take you along for hopefully a fun experience. So yeah, I hope you enjoy! And one more thing, which is random, but it's kind of cool and it's a word that is fun to know. The word is snøhule, a snow cave. Let's zoom in for those who don't know where Tromsø is on the map. And I'll start off by giving you some facts in Norwegian. Tromsø en by I Nord-Norge. Tromsø kommune har omtrent 80 000 innbyggere. Hvert år kommer det mange turister til Tromsø for å se byen, nordlyset, mørketida eller midnattssola. Visste du at Tromsø også kalles Nordens Paris? Det fordi Tromsø var en viktig handelsby før I tiden, og I dag det den største byen I Nord-Norge. Tromsø min hjemby. Og her snakker vi Tromsø-dialekt. Jeg skal ikke snakke Tromsø-dialekt I denne videoen, men til vanlig snakker jeg Tromsø-dialekt. Og her et lite eksempel. Hei, jeg kommer fra Tromsø, og jeg snakker Tromsø-dialekt. Som du kan høre, sier vi jeg I stedet for jeg, og tonefallet ganske annerledes. I fremtiden vil jeg gjerne lage en video som fokuserer mer på Tromsø-dialekta, men det her var bare et lite eksempel. Back to Oslo-dialekt. La oss dra. Full Steam en ganske ny restaurant som kom til Tromsø I 2018. Interiøret I restauranten har en rustikk og koselig stil. Her kan man også skrive navnet sitt I en gjestebok. De har pyntet med gamle verktøy og fiskeredskaper. Det ser litt ut som et museum. Man kan også se rett ut I havet og båtene utenfor. Og se, I vinduet har de hengt opp pepperkakefisker. Lunsjmenyen serveres mellom 11 og 16. Det koster 249 kroner per rett. I dag tilbyr de fiskesuppe, skrei og erter, rekesmørbrød fra lyngen, finnbiff og ukens rett. Menyen finnes også på engelsk. The menu is also available in English. I wasn't that hungry, so I wanted to try the goat cheesecake I had heard about. This comes with ice cream and also cloudberries, which I love. And my mom ordered lyngen rekesmørbrød. Geitostkake med is og multe. Goat cheesecake with ice cream and cloudberries. Geitost means goat cheese. God, liksom. Den litt sånn syrlig, søt, men smaken fra geitosten gjør på en måte at det ikke blir skikkelig søtt. Did you understand what I said? Søt, sweet, men smaken fra geitosten
but the flavor from the goat cheese gjør på en måte at det ikke blir skikkelig søtt. Makes it so that it doesn't become super sweet. På en måte, in a way, is a powerful piece of Norwegian vocabulary because we use it so often. A lot of times we just throw it in whenever we explain something. It's almost like saying, it's like, it kind of makes it not that sweet. Den gjør på en måte at det ikke blir skikkelig søtt. Veldig god, veldig balansert. Med blåbær. Veldig god og mild kaffe. Ikke bitter. Hallo, mamma. Hei, hei. Hva har du bestilt? Lyngenreker. Rekesmørbrød. Takk. Og salat. Og løk. Nei, reddik. Ja, reddik. Og veldig godt brød under, liksom. I returned to full steam with a friend later, and she tried the reindeer stew, finnbiff. If you haven't tried reindeer before, it's kind of like moose or deer. It has that wild taste, but it's also very unique in its own way. It's commonly served with poteter, potatoes, and tyttebær, lingonberries. So if I were to review my experience, this would be my conclusion. Mat, super. Veldig interessante smaker og veldig godt. Pris, middels. Ikke super billig, men heller ikke super dyrt. Lokale, hyggelig. En blanding av gammeldags og moderne. Beliggenhet, sentralt I Tromsø og lett å finne. Service, veldig bra. Servitørene snakker også engelsk. So this was my little review and visit to Full Steam in Tromsø, which I enjoyed very much. See you next time!